Hvordan blir det oppfattet av lokalmiljøet, denne nye flotte kinobygget og kulturhuset? Litt avventende, tror jeg, men jeg tror nok det veldig positivt. Og jeg kan jo snakke med noen jenter her nå som sier at nye kino, da tror jeg det kommer til å gå mer på kino. Ja, Rønnegg, du en av Notoddens ivrigste filminteresserte. Så ofte jeg kan. Ja. Og du var på siste forestilling på den gamle kinoen, og nå første på nye. Hvilke forhåpninger har du nå? At det kommer til å bli kjempebra lyd, og veldig, veldig bra bilde, og godt å sitte. Ja. Mm. Så hva vil dette bety for deg som går ofte på kinoen? At jeg kommer til å gå så ofte jeg kan. Hva tror du de andre... Jeg tror ikke jeg blir alene. Nei. Kommer det flere til å gå på kinoen, tror du? Jeg håper det. Mm. Jeg håper det. Vi har en kjempebra kinosjef her, og nå ser vi ut at vi har en veldig bra kino her, så da... Mm. Vet du hva som gjør denne kinoen litt unik i verdenssammenheng? Nei, det vet jeg faktisk ikke. Er det noe ekstra? Det er eneste kinoen i verden som har alle saler med Dolby Atmos lydanlegg. Så det spiller ingen rolle hvilken jeg går på da? Så lenge filmen det spilles i Dolby Atmos. Mm. Vet du hva Dolby Atmos innebærer? Er det det med at det er flere rammer i sekunder? Nei, det er higher frame rates. Ja, noe sånt. Dolby Atmos er lyd fra alle kanter, kan du si, taket.